12 og 12 systemer. På side 20 er første sida og 21. Der, det vi kaller naturlige tall, det er tall som 1, 2, 3 og 4. Det er altså naturlige tall, og den kalles n. Og legg merke til at 0 er ikke en del av de naturlige tallene. Z, det er også de negative tallene. Men det er også heltall vi snakker om. Det er altså mengden, så vi har sånne krøllparenteser, så det er mengden av de tallene som er innenfor de krøllparentesene. Q er rasjonale tall, og rasjonale tall betyr at det kan skrives som en brøkk, der det er et heltall både oppe og nede i den brøkken. Da kalles det et rasjonalt tall. Og R er mengden av alle reelle tall, altså på en vanlig talllinje. Så her ser vi et mengdesymbol, og det er en endelig mengde her. Så på side 22, der vil jeg vise dere hva vi mener med mengdesymbol og lukket intervall og åpent intervall. Og nederst da, på side 22, så er det god plass. Og der tar vi altså kapittel E, altså 1, tall og tall systemer. Og vi slår opp på side 21. Nei, vi kan gå på side 22 faktisk da først. 22, for det er der vi skal se på nå. Og hvis vi da tar et eksempel, og det her står ikke i kompendiet, så det kan dere bare skrive av. Hvis vi har en talllinje som ser sånn ut, så kan vi for eksempel ha 0 der, minus 1 der, og minus 2. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Og hvis vi da skal ha den lukka mengden fra minus 2 til 1, og da ser vi det at vi har den type parentes i begge ender, da har jeg lyst til å spørre spørsmålet, minus 2, er den med eller akkurat ikke med i den mengden her? Minus 2. Er den med eller akkurat ikke med i den mengden her? Den er med, ja. Det er rett. Så både minus 1 og hva med da minus 2, men hva med den der da, eneren der, er den med? Ja, den er også med. Men hvis jeg hadde gjort det her da, det blir kanskje litt rotete da, men jeg prøver vel. Hvis jeg hadde markert en mengde sånn, og en sånn, og har fått mengden minus 2,1 på den måten. Og så spør jeg samme spørsmålet. Minus 2, er det inkludert i mengden, eller er det ikke inkludert i mengden? Det er ikke inkludert. Og så spør jeg spørsmålet da, 1, er det inkludert i mengden, eller ikke? Hva så med, hva med 0,99 da? Er det med eller ikke med i den mengden her? Er det med eller ikke med? Opp med hånden så mener med. Ja, det er rett. Så 0,99 det ligger akkurat innenfor her, så vidt innenfor. Både den grønne og den røde. Men hva da med 1,01? Er den med i mengden eller ikke med i mengden, den grønne? Den er ikke med. Og da er spørsmålet, er den med i den røde da? Nei, den er ikke med i den røde heller. Det er rett. For det er 1,1. Det er jo cirka her det. Eller 1,01 mener jeg.
Det ligger akkurat der, så det akkurat utenfor mengden vår. Sorry, du ikke med. Ok. Så går vi på side 23. Side 23, algebraiske uttrykk. En, to, algebraiske uttrykk. Side 23 i kompendiet. Så kan alle bare slå opp i side 23 i kompendiet, og forhåpentligvis så kommer kompendiet i morgen da, ferdig trykt. Da skal jeg bare noen regler. Generelle regler. Generelle regler. Bare skrive opp dem at A pluss A det samme som to ganger A. Og her kan A være hva som helst av tall. Så hvis du har ja, litt ulike sagt whatever pluss whatever, det to ganger whatever. Og hvis vi har A pluss B, så det samme som B pluss A. Og hvis vi kladder litt på siden her, så tar vi igjen noen av mine favorittligninger. Det da at 7 pluss 3, det det samme som 3 pluss 7. Enig? Så det spiller ingen rolle om vi tar det første sist. Første eller sist. Det faktisk en sak, altså rekkefølgen for operasjoner. Jeg skal bare nevne det som digresjon, for dette ser dere på som kanskje litt tullig sagt barnslig enkelt. Alle vet jo dette. Og det rett. Sånn det. 7 pluss 3 er 3 pluss 7. Men rekkefølgen av operasjoner, om du gjør det ene først eller det andre først, det djup matematikk det der. Når du snakker om litt mer generelle operasjoner, så det definitivt ikke trivielt og djupe ting. La meg bare si av en liten digresjon. Jeg fysiker og driver som med kvantemekanikk til daglig, og der det altså operatorer som gjør at rekkefølgen på operatorer gir dramatiske konsekvenser. For eksempel, når vi skal beskrive lys, fotoner, så gjør det at hvis vi tar det naive, det er gangoperasjoner da, og andre operasjoner, tar den naive tilnærmelsen her, får vi en fullstendig feil beskrivelse av virkeligheten. Så dette greia her er faktisk på generelt grunnlag ganske djupt, men i forbindelse med algebra og addisjon så stemmer det også med intuisjon. Men i en større sammenheng så er dette ikke trivielt. Ok, og så litt parentesregler. Vi har også at hvis vi setter en minus foran dette her, A pluss B, så skal vi sette den minusen inn der, og vi har også lært det at pluss og pluss gir, og pluss og minus gir, og minus gir. Det riktig. Slik at hvis du har en mix da, med ting, da ting farlig. Eller så lenge du har en minus, så må du være forsiktig. For dere som var på forkurset, kan liksom bare holde det for dere selv, så kan de spørre spørsmål som jeg spørte da. Hva slags usynlig fortegn det som foran den A-en her, inne i parentesen? Det står en usynlig pluss her. Det helt rett. Slik at man vil bli litt lat etter hvert og gidder ikke skrive plusser overalt, for det litt overkill. Og vi kan også si at det står et tall her. Hvordan usynlig tall det som står her? Det står en ener, ja. For at hvis vi har EA, så det samme som en gang, ja. Så det står liksom en usynlig ener foran her. Og vi kan også, en A, så står det også en usynlig pluss foran her, så vi kan skrive sånn det.
en usynlig plus en. For fortegnet til A, det er jo positivt. Så hvis vi har hatt en negativ A, så må vi eksplisitt skrive det. Men vi trenger ikke å eksplisitt skrive at det er en pluss A. Så hvis det ikke står noe, så betyr det at det er en pluss foran. Og da står det en pluss her, og minus og pluss gir minus A. Og så får vi en her. Minus og pluss gir her også minus B. Er parentesene fullstendig avgjørende i dette tilfellet? Ja eller nei? Ja. Parenteser er ekstremt viktig i forbindelse med algebra generelt, og i hvert fall når vi har minusvegnebildet. Og som jeg sa til dere i forkurset, er dere i tvil, så ta heller en parentes for mye eller en for lite. Just do it, som Nike-reklamen sier, hvis dere er i tvil, for det blir aldri feil å ha en for mye en parentes. Det verste som kan skje er at det er litt en overkill, men det kan vi leve med. Ok, jeg tror jeg har lyst å ta mye eksempel nå, kanskje enda mer eksempel enn det jeg gjorde i forkurset, for det sier oss så mye mer, og så ser vi de generelle sammenhengene. Så jeg vil nå ta eksempelet på side 23. Eksempel. Side 23, og jeg tar det siste eksempelet der, som er 3AB pluss B minus parentes A ganger B pluss 2 ganger B pluss C er lik. Eneste oppgave består i her er å løse opp parentesene. Oppgaven her består bare å fjerne parentesene slik at vi får det samme uttrykket, men uten parenteser. Det er hele businessen her, nederst på side 23. Så hvis vi tar den første og ser litt på den, skal jeg spørre et ja-nei-spørsmål. Er denne parentesen nødvendig, ja eller nei? Hvorfor ikke? Ja, for det står en pluss foran, og da betyr det ingenting. Så hvis vi skriver bare lik her da, for å spare litt tavleplass, så betyr det ingenting. Da bare dropper den karen der. Han har ikke noen misjon i denne sammenheng. Så det blir bare 3AB pluss Bjørnar. Og da spør jeg neste spørsmål. Er denne parentesen nødvendig eller ikke? Fordi at for det står en minus foran. Så det betyr at når det står minus foran en parentes, da er det hele dyret inni parentesen som skal tas minus av. Og da blir det her minus. Oi, sånn. Får jeg se her. Da er det minus som skal tas av hele det dyret som står inni parentesen her. Og minus og pluss gir minus AB. Minus og pluss gir. Og det siste ledet vi gir er rett. Skal vi stoppe der? Hva kan vi legge sammen? Vi kan legge sammen dem ledda som er i familie, altså alle søstre og brødre kan vi legge sammen. Og hva er det som er søstre og brødre her? Hvis vi ser den karen her, Arne og Bjørnar, de er brødre. For hva er koeffisienten foran AB? Pluss 3. Hva er koeffisienten foran AB her? Og 3 minus 1 gir pluss 2. Så det her gir bare 2 Arne Bjørnar. Er det flere brødre og søstre?
Dessa där är familj. Vi har en där och minus två där och vad det blir totalt sett? Plus b eller minus b? Minus b. Och den sista då, är det ene barn eller inte ene barn? Det är ene barn. Med andra ord, detta är reglan som vi ser på sida 23. De reglan här som vi har skrivit upp, det är det betyder på gott norsk att samla samman lika led. Så visst om ni vill, så kan ni skriva under lika led så att ni ringer runt här, alltså bröder och systrar om ni vill, som en huskregel. Så det är familjemedlemmar, bröder och systrar som lägger samman. Och det gör vi och summerar koefficienten och här var koefficienten 3 och här var koefficienten minus 1 och det är totalt plus 2. Och lösa upp parentesa, det jag skriver här. Lösa upp parentesa. Det är det vi gjorde för exempel här. Så visst vi lägger till en ting till här då, minus a minus b. Vad blir det? Plus b, ja. Det stämmer. Bra. Är detta välkänt? Enkelt? Har du sett detta för? Ja, upp med han alltså sett detta för. Okej. Okay. Ska vi öka lite tempo och så får du bromsa med till kvart. För nu kan du vara med och styra tempoet. Så rasar jag av gårde, så bara räck upp handen så ska jag ha på handbräcken. Nu går det på sida 24 och den ligningen där den är så viktig att den ska vi spandera på oss och skriva. Sida 24. Sida 24. Oj så. Parentes är, då har vi några regler som säger det att A gånger Björnar plus C är lik. Detta här har jag lyst att dröja lite på. Och grunden till att jag lyst att dröja lite här är att de allra flesta i fjol och så många av dere på förkurs glömmer det jag nu ska lära. Så när vi kommer om en vecka och ska göra den uppgave här så är det här glömt för att dere inte helt känner det igen. När uttrycket blir lite mer komplicerat så känner dere inte igen och då glömmer dere hur dere gör såna ting och särskilt nästa setningen, den glömmer dere helt. Därför ska vi dröja lite med den här, för visst vi lär denna och offra någon minut på denna, så vi jättegott betalt för det. Vi vill att ni, de 10 första gångerna ni gör det här, sätt på de pilarna i nu gör. Men att ni har gjort det 10 gånger och får det in i blodet, så kan ni slippa de pilarna efter kvart. Men det är sunt att sätta på pilar 10 gånger i livet i alla fall, så att du får det in i kroppen. Nämligen att an som står utanför betyder att du ska gange, för det är en multiplikation här. Den arnet ledde med kvart enkelt led in i parentesen. Så det betyder att när det står en multiplikation utanför parentesen så är det kvart enkelt dyr in i här så ska smake a sin bredde. Så du ska först ta arnet på Björnar och därefter Arne på Klaus. Och då blir det här Arne gånger Björnar plus Arne gånger Klaus. Halvparten av dem jag hade i fjol och också halvparten av dem som var på förkurs glömmer den nästa setningen. Och pröva att göra det på strak arm och då gör 90% av dere en fel. När dere ska ta Arne plus Björnar gange Klaus plus David.
Da vil jeg at dere skal skrive ned en eksplisitt på side 24, for der har vi så god plass. Så det jeg skriver nå, skal jeg skrive ut detaljene. Skriv det her sammen med meg, nederst på side 24 i kompendiet, så alle som har kompendiet slå opp der på side 24, der har vi god plass. Den mellomregningen jeg gjør nå, den vil jeg at dere minst skal gjøre 10 ganger i livet, kanskje hele kurset. 90% av dem av dere som prøvde å gjøre dette her i en puff og en smell, uten å gjøre den mellomregningen jeg nå skal gjøre, ender opp med en feil. Basert på erfaring, tror jeg. Derfor, se på de pilene i noe sett, som sier at vi skal da først ta den ene leddet og gange med hele dyret. Deretter så skal jeg ta det andre leddet og gange med det samme dyret. Det betyr at dette her vil si at jeg skal ta Arne gange bam bam pluss Bjørnar gange pam pam. Hva skal stå inne her? A pluss B, eller? C pluss D, ja. Klaus pluss David, Klaus pluss David. La oss kalle det her steg 1. Så jeg setter bare en sånn ener her, så det betyr steg 1. Og for å regne ut denne her, hele denne, hva gjør vi da? Da bruker vi den regelen som vi nettopp har lært. Nemlig, da spanderer vi på oss pila igjen, at gangingen står utenfor parentesen, da det er hvert enkelt dyr inni der nå, som også skal ganges. Altså A med Klaus, og A med David. Og det gir Arne gange Klaus pluss Arne gange David pluss. Denne setningen her, og den måten å gjøre det her på, det er så viktig at de aller fleste av dere er bare nødt til å få med seg dette her, slik at de anbefaler dere å gjøre de stegene her minimum de 10 første gangene. Hvor mange har sett denne setningen her før? Opp med han. Ok, jeg tror det kan hende at det er litt overtydelig. Så dere får bremse med. Greit. Da går vi på den neste side. Side 25 i kompendiet. Kan alle slå opp på side 25 i kompendiet? Og da spør jeg spørsmålet. Disse der tre setningene som står først der på side 25. Er de et spesialtilfelle av det som står på siden foran side 24? Er side 25 bare et spesialtilfelle av side 24? Ja eller nei? Ja, blir det sagt. Er dere enige i det? Er side 25 bare et spesialtilfelle
av side 24. Hvis vi nå ser på side 24, hvis vi greier å ha 24 oppe da. Hvis vi nå ser på den her, sånn. En, tre, kvadratsetning, KV-setning, side 25. Og så skriver vi her, fra side 24, så har vi at Arne pluss Bjørnar gange Klaus pluss David er like etter Anna. Hvis de nå tar at Klaus også er A, og den der er Bjørnar, slik at hvis denne her er A, og den der er B, hva får vi da? Da får vi A pluss B den første, gange, og det her blir A pluss B. Enig? Altså, jeg sa bare at dersom C er lik A, og David lik Bjørnar, da blir dette her bare A pluss B. Men kan det her skrives på en kortere form? Pam, i andre. Bra, A pluss B. Det stemmer. Så da ser vi at det var ett spesialtilfelle. Skal vi bare se på det her først da, og da får vi... Vi skal bare nå først bevise at 24 det egentlig det mest generelle. Side 25 bare noen spesialtilfeller som ufattelig viktig. Så hvis vi nå har A, men det går an bare å døpe om denne her. Det går an bare å døpe om B-en til minus B. Dette blir kanskje litt komplisert, men dette er bare en omdøping. At jeg bestemmer for at B skal være minus B. Det er bare en omdøping. Navnet skjønner ingen. Og hva er C gange det da? Og hvis jeg tar den lik A, og så tar jeg, hva skal jeg velge Daviden som? Minus B, ja. Da blir det her, pam pam, gange pam pam. Hva skal stå inne her? A minus B, A minus B. Og det her er samme som pam pam i andre. A minus B. Ok, bra. Så tar vi en tredje. Vi held da, den første, den beholder vi sånn som den er. Gange. Man skal kalle C lik A, det gjør det fortsatt. Men David, hva kaller jeg den? Minus Bjørnar. Ok, og det er det som står på side 25. Så konklusjon. Da skriver vi konklusjon, og så skriver vi bakom her for å spare litt tavleplass. Konklusjon. Konklusjon. Side 24 er... den mest generelle kvadratsetningen. Kan vi skrive det på side 24, for det tror vi får plass til. Gjør vi ikke det? Ja, vi skriver det her et sted. Et eller annet sted på side 24, så skriver vi. Konklusjon. Kan dere bli med å hjelpe med å formulere dette her? Hvis dere skal prøve å formulere konklusjonen med deres egne ord, hva vil dere skrive? Hva er den mest generelle kvadratsetningen?
Den mest generelle kvadratsetningen vi har ligning 1,17. Konklusjon. Ligning 1,17 generell. Generell. Ligningene 1, 18, 19 og 20 bare spesialtilfeller. Ligning 1, 18, 1, 19 og 1, 20 bare spesial bindestrek tilfelle. Skriv dette ned på side 24, der dere har finner en ledig plass, rett inn i kompendiet. Ligning 17 generell. Ligning 18, 19 og 20 bare spesialtilfeller. Kjøper dere den? Dere enige, eller er det vanskelig å forstå? Er det vanskelig å forstå? Er det greit? Nå går det på side 25, og så beviser vi setning for setning med den der pilmetoden. For nå skal vi bevise de setningene der nå ved hjelp av pilmetoden. Og jeg vil at dere skal i hvert fall de to neste ukene, vil jeg si, så skal vi bare bruke pilmetoden hver gang vi kommer til en kvadratsetning av en eller annen form, så skal vi bruke pilmetoden. Dere som ikke vil bruke pilmetoden, da forventer jeg at dere gjør det rett på strak arm. Men jeg anbefaler alle å gjøre pilmetoden, og da beviser vi. Tar vi bevis 1, 2 og 3. Bevis for 18, bevis for 19, bevis for 20. Ved hjelp av pilmetoden. Bevis for ligning 1, 18 først. Og da starter vi. Hva det var? A pluss B. I andre er lik. Da skriver vi det her ut. Først. Pam pam, gange pam pam. For det jo, den toren her betyr antall ganger vi skal ha pam pam multiplisert med hverandre. Altså det multiplikasjon. Pilmetoden. Da det den første pila, pil 1 om du vil, som blir A gange hele dyret. Og så står det pluss der. Og siden det står pluss der, så må det også stå pluss der. Bjørnar gange pam pam. Så steg 1 pilmetoden, og steg 2 også pilmetoden. For det neste nå, så bruker vi den andre pilmetoden. Det jo egentlig samme greia. Sånn. Og sånn.
som gir den første her. A gange A gir A gange B. Hva skal stå der? Fordi at bra. Så kommer vi hit, og så en ny pluss. Og dette den samme plussen. Bjørnar gange. Og så blir det pluss eller minus. Og til slutt. Bra. Så vi har her to pillmetoder, den gule pillmetoden og den røde pillmetoden, altså det er egentlig samme tingen. Men jeg vil at dere skal gjøre disse stegene her når dere gjør oppgaven. Hvor mange av dere vet hva jeg skal skrive nå i neste omgang? Opp med en hånd. Hvis vi tar favorittregnestykket mitt da, hva blir det? Jeg vil ikke ha pluss. Er dere enige i dette? Ja. Det er faktisk noe djupt bak dette her, men i andre sammenhenger. Men her i algebra så stemmer det med intuisjon. Med andre ord, hva er disse to karene her? Er de i familie? Ja, det stemmer. Så nå må vi bruke det vi lærte i stad. Og det vi lærte i stad var dette her. Samle sammen like ledd ved å summere koeffisienten. Og hva slags koeffisient står foran her? Og der. Og 1 pluss 1 blir... A i andre pluss 2AB pluss B i andre. To strek bak og to strek foran. Ok. Da tar vi neste, og den tar vi litt fort. Er dere klar? Da kan I gjøre det på tavla, så kan dere bare følge med. Og så gir jeg dere et par sekunder etterpå, så dere eventuelt kan skrive hvis dere vil. Bare følg med nå først. Mens jeg gjør det, og så gjør jeg det fort, slik at dere følger med, og så skriver dere av etterpå. Vi skal ta det dyre der i andre, altså vi skal gange det to ganger. Deretter tar vi første pillmetode, og det blir sånn, som blir A gange pam pam, og nå blir det, hva skal stå her? Fortegn. Hvorfor skal det stå minus her? Den minusen der, minus Bjørnar gange pam pam. Hva skal stå inne i parentesen? A minus B, A minus B. Greit, pillmetode 2, eller for andre gang vil jeg heller si. Det blir Arne gange den, Arne gange den. Dette her blir A opphøyd i. Og så blir det Arne gange Bjørnar, med hvilket fortegn? Minus Arne gange Bjørnar. Så da er vi ferdig med den. Så er det minus. Bjørnar gange A blir B gange A. Og Bjørnar gange Bjørnar blir... Ja, hvorfor blir det pluss da? For minus og minus gir pluss.
Vad får vi här som svar? Blir det samma svar? Vad ska stå här? Och där? Vad är en enaste förskillnad på dessa två? Minus där och plus där. Två streck föran och två streck bak. På en skala från 1 till 10 där 10 är lättast. Där är det eller 10 vanskeligt kan vi ha för det var sån det brukar vara. 10 är kämpevanskeligt och 1 är barnsligt enkelt. Hur vanskeligt eller lätt är det här? 5 2 det är enkelt. 2 någon högre. Har vi en 4? 4, 4. Serien 8 bak i salen här, en 8. Ingen åtta då? Har vi en femmer då i salen? Okej, okay, då regnar vi att vi är på den riktiga sidan av femmern. På nedsidan av femmern. Sån tolkar jag det. Når dere blir kjempegode og har mye erfaring med det her, forhåpentligvis i løpet av kurset, så vil du kunne argumentere for det svaret her og kan se svaret med en gang, uten å gjøre den pillmetoden. Hvis dere som var på forkurset med meg ikke får lov å si noe, for dere husker det kanskje, så hvis vi bruker pillemetoden på den her, hva vil da skje i dette tilfellet når vi har mix mellom fortegn? Når vi har mix mellom fortegn, hva skjer når vi har en pluss i det ene tilfellet og en minus i det andre? Da bruker jeg først pillemetoden A ganger bam bam. Og så blir det et eller annet fortegn som dere kan si til meg B ganger bam bam. Hva skal stå her? A pluss B eller A minus B? Pluss eller minus her inne? Det er denne karen her vi ganger med. Sånn er pillemetoden. Så da blir det pluss her. Og her da? Og her da? Stemmer. Og den gangen den er. Og disse to. Og disse to. Og til slutt disse. Pluss eller minus? Brennsikker. Ok, helt sikker på at det blir minus til slutt? Bra. Hva skal jeg skrive på tavla nå? Jeg skal ha ett ord. Dersom vi hadde vært
den første I historien til å gjøre dette her, så kunne vi ha valgt de navnene vi ville på disse setningene, og kalt opp kanskje etter oss selv, og blitt rett og slett historisk. Så hvis vi skal kalle den setningen her noe, den øverste, så gir vi dem et navn. Fordi at de her så ofte brukt at vi har fått, de har fått egne navn. Den her kalles første kvadratsetning. Skriver det bare veldig kort. Første KV-setning. Det altså første kvadrat. Hvorfor kalles det kvadrat? Ja. Det han sier at det kalles kvadrat fordi at det opphøyd de andre, det stemmer. Hvor mange av dere har kjøpt en leilighet I deres liv noen gang? Eller hus? Hva for å oppgi størrelse på huset eller leiligheten, hva det som blir oppgitt da? Hva som blir oppgitt en gang til? Det kvadrat? Eller det kvadratmeter? Kvadratmeter, ja. For det meter I andre, det lengde og bredde, det areal. Så det kvadratmeter, ja. Men det jo noe som heter, også I akselerasjonssammenheng, så det noe som heter kvadratsekund. Det kan det være. Det altså meter per sekund I andre, hvis du har akselerasjon. Altså gravitasjonen jo 9,81. Det betyr at når vi slipper krittet her, så den akselerasjonen, som det krittet her har, 9,81 meter per sekund I andre. Så gravitasjonen G, som vi bare kan skrive her, gravitasjonen G 9,81 meter per sekund I andre. Så det på en måte kvadratsekund. Så vi må si mer enn at bare at en leilighet 75 kvadrat. Det vi mener, det at det 75 kvadratmeter. Så kvadrat har noe med I andre å gjøre. Hva volym for noe? Altså areal kvadrat meter da, for eksempel. Eller kvadrat centimeter kan det være. Kvadrat millimeter. Hva volym? Det kubikk, ja. Hva kubikkmeter? En kubikkmeter, det Ja, omtrent så stort. En sakkosekk, skal jeg si. Den en liten kvadrat, kubikkmeter. Så den kvadraten her, det oppe I de andre. Så vi kaller den her første kvadratsetning. Og den her kaller vi andre kvadratsetning. Og den her kalles konjugat, for her en mix. Når det mix mellom fortegna, så dette her et kvadrat, så dette, så kalles det her et konjugat, og det har henspeilet seg på en annen del av matematikken som heter kompleksanalyse, som ikke et tema I det kurset her. Men det har en litt djupere grunn for at dette her kalles konjugatsetning. Og dette her altså forbundelse med mix. Da ser jeg at jeg har gått langt ut over tida mi. Så vi tar oss I hvert fall 10 minutter pause.